For dere som har fulgt med på mitt samfunnsengasjement gjennom de siste årene, og denne grove hetsen av meg fra min jobb i NAV etter 15 år, med bakgrunn i mine varsel mot ukulturer styrt av sosialt dysfunksjonelle mennesker, narsisister, dette er genetisk ondskapsfulle mennesker, som skaper subkulturer og som konspirerer, og som bygger sine nettverk og regimer i det offentlige, inn i vårt rettssystem, inn i vårt helsesystem, inn i pedagogiske roller. Disse menneskene er overalt der hvor de ikke skal være, og dette, altså de plasserer seg i slike stillinger for å få tilgang til mennesker, mennesker som er sårbare, til å utøve makt, til å være ondskapsfulle og komme unna med dette. Jeg har pratet masse om dette tidligere, og husk, jeg er en profesjonell profiler som har jobbet med disse problemstillingene profesjonelt i nesten 15 år for den norske stat. Og jeg har også vært tett koblet til både Narken i Larvik i flere år, som fritidsklubbleder og som offentlig ansatt, for å ta tak i problemstillinger som handler om disse strukturerne, for dette er veldig tett koblet også til selvfølgelig selvmedisinering og rusproblematikk, som er mitt fag og ting som jeg har jobbet med i veldig, veldig mange år. Jeg sitter på en kunnskapsbase og har som sagt også varslet alt og alle, helt opp til justisminister, PST, NSM, medier, om disse strukturerne og det jeg har avdekt i min jobb. Og jeg ble også hetset ut av jobben min i NAV, fordi jeg avdekte slike strukturer. Og dette var jo koblet, altså dette som trigget denne grove hetsen av meg, var jo koblet direkte til en enkeltsak, en pleiehøyt profilert pleiepengesak, hvor altså NAV-systemet helt åpenbart hadde hetsa en mann som bare forsøkte å ta vare på sitt dødssyke barn. Og dette er ren ondskap og overlagte handlinger, slik jeg vurderer. Og disse strukturene har jeg også kjempet imot nå de siste 8 årene for å få denne sannhet ut til det norske folk. Det som ikke blir fortalt angående alle disse drapssakene, er hva problemstillingen egentlig er. For denne problemstillingen til disse sosialt dysfunksjonelle menneskene, disse narsisistene, denne genetiske ondskapen, utagerer og dreper, er en global prosess hvor normale sosialt intelligente mennesker som har denne talent-kjærlighetsbasen har begynt å forstå denne type ondskap, og dette bidrar aktivt til å ta fra slike mennesker deres mulighet til å stå i sine regimer og komme unna med sin ondskap. Så dette er en global prosess som jeg som sagt har jobbet profesjonelt med i Norge. For dette er jo disse menneskene som skaper slike subkulturer, som produserer arbeidsuførhet og sykefravær og utenforskap, og som bruker stigmatisering, hets, isoleringsstrategier. Så husk dette, denne problematikken er mine varsel. Dette gir seg veldig tydelig utspill i disse drapssakene. For denne type problematikk kommer jo veldig tett fram i nære relasjoner. Og det er klart vi har sammensatte problemstillinger, men både kvinner og menn er slike ondskapsfulle mennesker. Og jeg har full oversikt over alle disse drapssakene som pågår, og i flere av disse tilfellene så handler det om at dette er problemstillinger. Denne sannhet må ut til det norske folk. Dette er helt avgjørende. Også disse strukturerne i forhold til disse terroranslagene våre. Her er det også et forsøk fra myndighetspersoner og media å dekke over for sannheten om hva som egentlig er årsaken til at slike terroranslag får sjans til å bli utført. Hvor sosialt dysfunksjonelle mennesker som skaper subkulturer og strategier, som nyter sin ondskap, som via sin unnfallenhet og maktposisjoner og definisjonsposisjoner lar være å gjøre jobben sin, ja, og slipper fram en slik type ondskap. Så dette er en evolusjon hvor ondskapsfulle mennesker
som er født ondskapsfulle, sosialt dysfunksjonelle, narsissister, og som dør mer utspekulert og ondskapsfulle, ikke lenger kommer unna med sin ondskap og sine manipuleringsstrategier, nettopp fordi sosialt intelligente mennesker forstår denne problematikken mer og mer, og denne sannheten forsøkes å holdes fra det norske folk, og mine varsel, som jeg nå har kjempet for oss inngående de siste 8 årene, og disse strukturerne av slike mennesker hetsa meg ut fra jobben min i NAV. Nå må noen ansvarlige myndigheter høre min stemme og mine varsel. Min kunnskap kan sette en stopper for dette og bidra til å gjøre mennesker og barn trygge på denne problematikken i Norge. For sannheten om genetisk ondskap gjør at vi klarer å håndtere disse menneskene. Ved å forstå hvem de er og hvor de er, og ved å ta fra de alt handlingsrom til å komme unna med sine overgrep, sine drap, sine traumatiserings-, stigmatiserings-, hetsstrategier, fryktstrategier og sin ondskap.